Ok, så du vil 3D-printe noe, men du vet ikke helt hvor du skal begynne. Vi viser deg hvordan du gjør en modell klar til print, hvordan du printer den, og hvor du finner de verktøyene som du trenger. Først så må du tenke på hva du skal printe. Det finnes tre måter å få tag i en modell å printe på. Det første er å laste ned en ferdig modell fra nettet. Det andre det er å lage modellen selv, og det tredje er å skanne et objekt og gjøre det om til en 3D-modell. Hvis du skal laste noe ned fra nettet, så kan du for eksempel gjøre det på Thingiverse.com. Der kan du søke etter modellen du ønsker å lage, og så kan du bare laste den ned, fortrinnsvis i filformatet STL. Hvis du vil lage modellen din selv, så finnes det også gratis verktøy for å gjøre det på nett. Med Tinkercad kan du lage enkle 3D-modeller. Der må du lage deg en brukerkonto, og når du har gjort det, så får du gå gjennom en kjapp tutorial som viser deg hvordan programmet funker. Når du har lagd modellen din, så kan du også lagre den i filformatet STL. Du kan også skanne et fysisk objekt med en 3D-skanner og få en 3D-modell ut av det. Så nå har du modellen din klar. Nå må du bare gjøre den klar til utskrift. Før du kan printe modellen din, så må den gjøres om til instruksjoner som 3D-printeren kan lese. Det gjøres i et program som kalles for en slicer. Ultimate Cura er et sånt program som du kan laste ned gratis fra nettet, og som passer perfekt til Deichmann sine Ultimate 3D-printere. Åpne modellen din i Cura, velg standardinnstillinger, og trykk på Slice. Så kan du lagre modellen din til SD-kort eller minnepenn. Nå trenger du bare en 3D-printer, og det finner du hos Deichmann. Hvis du skal printe på et Deichmann-bibliotek, så spør du biblioteket der du skal printe om du trenger å ha modellen din på et SD-kort eller en USB-penn. Så putter du USB-penn eller SD-kort inn i printeren, trykker på print, og så er det bare å vente. Og mens du venter, så kan du jo låne en bok, sitte og jobbe litt, eller bare slappe av. Hvis du vil 3D-printe på en av Deichmanns 3D-printere, så er det gratis. Rundt omkring på Deichmann så har vi masse utstyr som du kan bruke for å lage eller reparere ting. Sjekk deichmann.no for å se hva som finnes på det biblioteket som er nærmest deg. Det er en god idé å gjøre seg litt kjent med verktøyene før du kommer til biblioteket for å printe. Og det er også mulig å gjøre alle forberedelsene hjemmefra. Lenker og informasjon finner du i beskrivelsen under denne videoen og på deichmann.no vi tilbyr. Der kan du også booke tid hvis biblioteket der du skal printe tilbyr det. Og så en viktig ting. 3D-printing tar tid. Denne sjakkbrikken tar en drøy time å printe, og denne vasen tar et døgn å printe. Så tenk på det når du skal velge. Lykke til. Vi ses på biblioteket.